Ja, da vi tilbake med andre del av podcastserien om Ingeborg Refling Hagens bøker. Jeg Halvor Dreyer Mikkelsen Sten. Og jeg Eller Groven Myhren, og vi skal snakke om hennes andre novellesamling, som jeg vittig kaller for B-sida til novellesamling 1 fra 1920. Og denne novellesamlingen heter Svart snær. Ingeborg var jo en forfatter som var født i 1895 og døde i 1989. Jeg liker veldig godt presentasjonen i den siste boka som kom ut om henne nå, der hun kalles dikter, formidler og aktivist. Jeg vil også legge til filosof. Og Svartsnær er altså rundt 100 år i snakkende stund, fra 1921. Ja, den kom altså i desember det året og ble anmeldt ganske fort etterpå. Det er 4 noveller i denne boka, og vi kan bare gå rett på den første av dem. Ja. Når vi prater oss gjennom novellene, så kommer vi til å avsløre litt av hvert av det som skjer i dem, da. Så hvis noen som hører på vil lese novellene uten å vite hva som kommer til å skje, så er det bare å gå opp til bokhylla.no og så søke opp Svartsnær og lese før du hører på podcasten. Eller bare spole. Ja, det går jo også an. Men den første novella her, da, den heter Skårbrok. Det er jo et hedmarksord. Ja, det betyr egentlig krampe. Rett og slett. Altså, det er for den krampa du får når du har stått i skåret hele dagen med bøyd rygg og skåret korn. Ja. Dette her er jo før det kom skurtrøskere og sånne fancy jordbruksmaskiner som kunne kjøre rundt på åkeren og skjære kornet på folk. Det var jo ikke før etter krigen egentlig at de kom i vanlig bruk. Før det var det jo hardt arbeid. Det var skjære arbeidslag som skulle ut i åkeren da og skulle skjære sammen, og det var mye husmenn som gjorde jobben som pliktarbeid for bøndene. Og i denne novella så møter vi noen av de kvinnene og husmennene og barna som jobber der ute i åkeren. Og novella begynner sånn: tørr, gråhvit rugåker, saftig, blågrønn, umoden havre og gulskjært, tungtoppet, svegart bygg, åker i åker og eng i eng. Flatbygda lå så duvende tung av korn, så yr av blomster i utslått i veigrøft og bekkefar, lå liksom så overgitt og strakte seg på rygg, kjetal og overfrodig, stimlet lattermild og moden mot sol og blåblank himmel. Dette er jo en kort novelle. Den er veldig god å lese opp, tror jeg. Både den og den neste har slike korte punktnoveller av den typen vi lærte om på skolen, at noveller skulle være sånn innenfor ramma av en dag, med ett sted og en kort handling som kort og godt avslutter seg selv på denne måten, og det er Skårbrok. Den foregår bare i løpet av denne ene dagen, og det er mer miljøskildring enn direkte langvarig handling i det. Men konflikten i novella er jo sentrert rundt disse to kjerringene, Neshtukari og Blingsanne, som ikke blir enige om hvordan de skal samarbeide. Ja, og det var ikke bare hardt arbeid, det var også å jobbe på laje, så at den skulle få betalt etter hvor mye den fikk gjort. Akkort arbeid da, som det ble hetende på den tiden. Ja, så da var det jo en god del konkurranse der ute i åkeren mellom disse stakkars fattige kjerringene. Hvis du da begynte i en enda av åkeren der det var litt korn som lå på bakken og litt sånn dårlige forhold, så gjaldt det å skjære fort, sånn at du fort kom over i en bit av åkeren der det var enklere å få gjort mye. Og her er det, jeg tror, satiren til Ingeborg kommer inn, fordi hun da etter slett stiller spørsmål indirekte om denne konkurransementaliteten er særlig sunn. For det som skjer er jo at disse kjerringene konsekvent saboterer hverandre og får jo ikke gjort jobben sin i det hele tatt. Mm. Og krangen mellom disse to blir både vittig og frivol etter hvert. Og når de da begynner å brette opp stakken og klaske seg på låra og slike ting som det, så er etter min mening Ingeborg på linje med Arvid Hansens skildring av nordnorske fiskerkjerringer i for eksempel romanen Søsken på Guds jord, der ho Johanna virkelig skjeller og smeller og bruker omtrent den samme typen tak når hun skal demonstrere hva hun mener. Kjøss meg i ræva. Forbanna heks! Mett i ræva! Og omkring disse kjerringene så er det jo en masse unger også, som delvis de større må jo være med å jobbe, mens de yngre løper og krabber og kryper og passer på hverandre. Så det er en rik miljøskildring fra slottene i gamle dager. Og jeg vil da også påpeke at en av de som er med og virkelig
får det gøy og saboterer disse kjæringene ytterligere ved å stikke av med hele denne skårpålen som de skal hogge seg fram til i åkeren, er ei ung jente som bare blir kalt for Raufjøringen fra Angerset. Hun er med i tre av disse novellene og er en slags gjennomgangsfigur. Men denne Raufjøringen fra Angerset er ingen andre enn Ingeborgs mormor. Johanna Angerset, som levde sine siste 10 år på Fredheim og døde der i 1905. Hun er født i 1818, noe som gjør at det er mulig å tidfeste handlingen i denne novella til omtrent 1830. Og en del av disse kjerringene har da også så små unger med seg at de rett og slett må ta pause i skjæringa og så gi bryst. Så her er det en liten scene der ei av kjerringene har 2 unger med seg, en som er litt yngre og en som er litt eldre da. Midtstukona satt på et loban og matet minstegutten, og gjemte henne sto en liten jentunge og nihudde. Moren godsnakket og ville stagge, men det hjalp ikke. Så dro hun henne trøtt inn til seg. Så lette. Få komme og lell, dama. Få en ørliten svølg. Den minste ble urolig og sparket. Han var såpass stor at han hadde vett på og ville ha alt for seg selv, og tålte ikke søsteren. Hun kom ikke før nær moren, før han strakk seg og sparket henne i ansiktet med sterke, nakne føtter. Hun klorte seg fast og skrek, men slapp ikke brystet. Det gjorde ikke han heller. Bare glippet med blanke, blå øyne og drakk som melk av hulk i halsen. Bet med 2 kvasse tenner og spente og sprellet. Så her er det kamp om brødet, like ned til ungene. Akkurat, og det er jo et samfunn som allerede var ganske forbi på Ingeborgs tid. Det vil si Alf Prøysen kjente jo dette fra sin egen barndom, han er jo 20 år yngre enn Ingeborg. Så han skildrer det jo, han også, i sine husmannsskildringer fra mellomkrigstida. Men der er jeg usikker, Eilev, på... For det, når, jeg har jo sjekket når skuterrøskerne kom. Mm. De var oppfunnet før 2. verdenskrig, men de kom ikke til Norge liksom var i vanlig bruk for etterpå. Så jeg ville jo regne med at folk gikk der i åkeren og skar. Det gjorde de nok. Gått ut på, ja, altså nesten til 50-tallet, vil jeg tro. Ja, Prøysen har jo skildret lignende scener. Mm. Potitpelling, blant annet. Ja, det kom jo trøskemaskiner, men det var jo sånne beist som sto inne på låven, og den måtte fortsatt gå i åkeren og skjære, og da hente kornet inn til den maskinen som kunne trøske det. Ja, trøskemaskinene var jo dampdrevne, og de kom vel allerede under 1. verdenskrig, vil jeg tro. Mm-hmm. Starten på hamskittet, som vi sier. Husmenn fikk det vel bedre kår etter hvert, men det må ha vært ganske mye manuelt arbeid også gått inn i Ingeborgs levetid. Og. Ja, visst var det det. Det var skåret, og så var det potetplukkinga, og så var det en del andre slike pliktarbeid da, som man måtte gjøre. Men du vet, når denne delen ble industrialisert, så frigjorde det ganske mye arbeidskraft, og da kom den berømte flukten fra landsbygda, da husmennene bryter opp og reiser til byen. Dette hadde de for så vidt gjort allerede på 1890-tallet, da. Så... Det er ikke nytt det heller, men Prøysen er jo ikke snauere enn at han skildrer det også. Trost i taklampa. Ikke minst trost i taklampa. Ja. For det første så ser jeg jo Ingeborgs program av det han har sagt med å løfte fram disse folka som ikke finnes i litteraturen og ikke har en stemme. Kvinner og barn og husmannskjæringer og disse her. Samtidig som hun har et sånn blikk på dem som er både humoristisk og nesten satirisk altså, i denne novella. Det er noe ved denne novella som bærer preg av at Ingeborg nok har lest mye Kjenk nå. Hun har kort og godt en skildring som minner litt om den italienske siestaen mot slutten av novellaen, hvor det plutselig blir så solvarmt at alle sammen ligger og døser i middagskvillen. Og denne dirringa over åkeren, der kunne jeg nesten mistenke henne for å trekke inn Kinks italienske perspektiver, men det er åpenbart så varmt i Ringsaker når det er varmt om sommeren. Siden vi snakker Johanna Angerset, så vil jeg nesten hevde at disse novellene mye foregår oppe i Ringsaker der hun levde som ung. Ja, og den neste novella gjør jo også det, og her blir det enda varmere. Ja, men der er det Johanna Angerset og broren hennes som krangler, og dette her er i en litt tidligere fase av Johannes liv. For hun kan ikke være mer enn mellom 8 og 10 her, og hele novella er en eneste lang og temmelig voldsom søskenkrangel. Ikke et uvanlig fenomen i familier, vil jeg si, men disse to er spesielt avtalt mot hverandre. Ja, for å holde oss til Hedmarksorda, så betyr eiterkveise kort og godt en som kveser eiter. Ikke sant? Og det er jo det som den ene av disse to søskene blir beskyldt for å gjøre av den andre. Og det er nesten sola som forskylder.
hadde jeg nær sagt, for det, var, det er tydeligvis minner fra en sommer der det var veldig, veldig varmt i Ringsaker. Så novella begynner sånn. Hår evige skapte dag sto sola like høyt på blåblank himmel, og brann kvit over brunbrent slott og tørre bekkefar. På Angerset sto retten og all avlingen på spill, og selve huset slo sprekker og oste svidd i verste middagsheten. Angerset-folket skiftet som å stirre etter sky. De stirret seg blinde og huggerne i lyset, og ble rent som fra seg av arriskap. Mannen brukte kjeft på kjæringa. Kjæringa dengte unga, og unga seg mellom slåss som katter og flaug ragater all dagen lang. Ingen holdt at ingen stagget. Sola fløm drivkvit og spellvarm fra tinterblå himmel, og egget alt levandes på Angerset. Og så tar det helt av. Ja, det er Jens og Johanne som har en dag med krangling. Og Johanne har nå et hemmelig våpen. Purka. Denne store grisepurka som Jens har ærta. Purka tåler Johanne veldig godt og er venn med henne, men den tåler ikke Jens. Så når Jens kommer for tett innpå og blir for sinnet, så er det bare å slippe ut purka, så må han løpe sin vei. Og da jages han av purka rundt og bort og omkring, helt til han klarer å klatre opp i et tre. Ja. Det er vel da han trekker henne til fletta, tenker jeg. Ja. Fra toppen av treet. Ja da. Har du din purka? Strast skal jeg våge meg flå deg levende, stim for jorden og raufjørte kalmbente hønekykling. Tyst deg, gutt, du vekker grisen for meg, roet Johanne og satt som før. Jeg skal gi deg purke! Jens bråhev seg ned til den ene armen, hekte seg tak i fletten hennes og heiste seg opp at våge meg skal du få vete å ta purke! Pustet han. Slepp! Slepp! Skrek hun illerød i ansiktet. Du bryt av nakken, min gutt, slepp! Slepp! Jens nappet så hun mistet melet. «Slipp! Slipp!» Hudde hun så tåren haglet. «Sky deg inte!» hysset han. «Du vekker purka!» «Slipp!» hakket hun og gjorde så vettløst vondt. «Slipp! Jeg skal ha en purka! Jeg skal ha en purka!» «Hast ikke nå da! Du kan rappe i øret litt!» Han nappet alt han orket for hvert ord. Og så hevner hun seg ved å slå en spiker i dokka si, som hun vet han kommer til å hevne seg på ved å hakke hodet av den. Og så går øksa til filler. Til mora endelig griper inn og forstansa dem mot slutten av novella, da skylder også Johanne på purka som hadde slitt seg da. Som om ikke de hadde fått purka til å slitte seg selv. Ja, det går altså ganske voldsomt for seg i denne novella. Her går det både redskap og armer og bein, holdt jeg på å si. Ja da, det er jo veldig artig novelle å lese. Ja. Her har du rett og slett en miljøskildring som er temmelig saftig. Alle disse fire novellene er veldig sterkt preget av at det er mer folkeminne i tekstene. Det er regler, og det er barnerim og stev, det er referater til ballader. Mange av dem er sannsynligvis kommet nettopp fra Johan Angerseth, som selv var en dyktig forteller, og brakte mye av det fortellerstoffet til Fredheim som Ingeborg vokste opp med. Derfor så er det rett å tenke seg at dette er basert på noe som Johanne har fortalt om sin egen barndom på Ringsaker. Ja, det skulle ikke forbause meg. Og Ingeborg sa jo det blant annet om Kanslirodens dage, at å lese Trygve Andersen, det var som å høre bestemor fortelle. Så det er nok mye stoff fra Ringsaker som har blitt formidlet her. Mange av de visene ble for øvrig spilt inn for NRK senere av en annen tradisjonsbærer som heter Marie Lillebakken, som kunne veldig mange av det samme stoffet. Og derfor ble veldig mange av tekstene bevart i større omfang og i sin helhet. Ja, disse to korte novellene er jo da veldig gode opplesningsstykker, og de følger egentlig også Hincks råd om at stil skal høres, ikke ses. Men nå må vi over på de to tyngre og lengre novellene i denne samlingen, og de er ikke like, skal vi si, burleske i tonen. Men de er langt mer filosofiske og veldig komplekse, etter min mening. Og først ut er altså tittelnovellen Svart snær. Ingeborg skriver nå mye, mye lengre enn hun har gjort før. Jeg fant faktisk manuskriptet til den novella som bærer navnet Svartsnær og er titelnovella i denne samlingen. Og der har hun skrevet roman under. Så det er helt tydelig at Ingeborg nå jobber seg inn mot et romanformat. Du kan si at dette er en roman kamuflert som en novelle. Den novella er noe av det mest hjerteskjærende Ingeborg noensinne kom til å skrive. Den er lang nok, i alle fall den strekker seg over flere år.
Og har ikke dette novellepreget som de to første har, hvor alt foregår i løpet av noen timer. Og svart snær. Svart snær betyr dragsug. Mm. På hedmarks dialekt, spesielt i Mjøsa, en bestemt type dragsug i Mjøsa, som rett og slett trekker folk og båter under. Folk som drev med fiske på Mjøsa visste veldig godt hva det var når sjøen gikk svart. Da var det bare å komme seg vekk. Begge de to første novellene har jo også handlet om kvinner og barn, og det er liksom det motivet som fortsetter her. Vi løfter frem kvinneskjebner og barneskjebner. I den novella Svartsnær møter vi en liten jente. Gunnhild Gunnhildstua. Og her tar Ingeborg opp en annen side ved det sosiale samfunnet i det gamle Hedmarka. Før har hun skrevet om husmenn, nå skriver hun om legdsvesenet i all sin gru. Og så er det vel noe med at barnearbeid og legdsforhold er noe som hun tar opp her. Og Ingeborg selv og søstrene hennes hadde jo erfaringer med barnearbeid på Tangen etter at faren deres døde. Og her skildrer hun jo noe som åpenbart er skildret fra hennes egne søstre, nemlig dette med de utviklede arbeidsnevene på tynne barnearmer, som hennes egen søster faktisk hadde da etter å ha vært ute i barnearbeid et år. For legdsvesen, det var jo en form for fattig stell, hadde han sagt på den tida. Man kan jo ikke akkurat kalle det fattig omsorg. Det gikk jo ut på at bøndene skulle få litt grann betalt av kommunen for å ta seg av de som da ikke kunne klare seg selv. Det vil si ha dem på gården sin og bruke dem som arbeidskraft. Og den bonden som da forlangte minst av kommunen, fikk da tilslag og fikk denne personen som arbeidskraft. Vi får bare nevne for å foregripe litt grann at dette er noe hun tar opp i enda mer full bredde og mye, mye hardere i den første romanen hun skriver året etter, nemlig Lokesår Havre, men det kommer vi tilbake til. Novella begynner jo for så vidt med at Gunnhild er hjemme hos mora si, men vi aner jo etter hvert at det ikke kommer til å vare, for mora er syk, og hun merker jo det selv. Leserne får et innsyn i det som Vesle Gunnhild ikke får, at mora vet at dette her kommer til å gå mot slutten for henne. Og men i begynnelsen her har jo mora hos seg og bor i en liten stue. Hun heter Gunnhild og bor i Gunnhildstua. Og mora hennes heter Gunnhild. Ja. Og kom fra Ligarn. Gunnhild puslet ut i kjøkkenet mens mora hektet opp og byttet fjøsklea ta seg. Var ferdig, satt litt med hodet i hendene og hvilte. Hun så sliten og tørr ut, liten, mager og gulblek. Som ganske ung hadde den spede kroppen vært vever og lett. Den gangen, fortalte folk, var det vondt for vakrere jente enn Gunnhild Ligars eie. Etter at hun fikk jentungen alene, var det mest som forbi. Siden da var hun fåmelt og sky. Holdt seg for seg selv og levde for jentungen. For henne slet hun mer enn som vel var for helsa. Det var ungen først og ungen sist. Om ikke annet gikk hun de tunge, lange arbeidsdagen gjennom og tenkte ut viser og eventyr til henne. Gunnhildungen taggstøtt om eventyr, og mora satt her evige kveld og fortalte. Og Gunnhilds fantasi blir veldig rik på grunn av denne eventyrarven hun tar med seg. Jeg undrer på om det er kanskje første gang Ingeborg bruker dette her med denne husmannsjenta, eller legdsjenta, som kommer til den garn hun skal være på, med en slik rik kulturarv i sekken, eller med seg i hodet, som ingen egentlig skjønner. Hun trekker det inn igjen senere, på annet vis i diktet Annedagsfesten som kommer i 1937. Da går dette ut tragisk på en helt annen måte. Men det er vel første gang Ingeborg bruker dette motivet. Og Gunnhild tørster etter eventyr og vil høre om bestemte fortellinger som hun setter veldig, veldig pris på. Og dette preger Gunnhilds livserfaring voldsomt, at hun har med seg alle disse eventyrene og sangene og reglene og balladene. Og det gjør henne veldig fantasirik, men etter hvert svært ensom. Vi møter Gunnhild når hun sitter og ser ut av vinduet og sitter og drømmer seg bort og fantaserer rett og slett om alle som går forbi på veien, og det er noe som er veldig rikdom i hvordan hun observerer livet midt i den fattigdommen vi skjønner at hun bor i. Men så mister hun jo da mora og kommer på, altså hun opplever ikke at mora dør, hun opplever at fattigvesenet kommer og henter henne for å sette henne på legd. På Ligarn da, selvfølgelig bor de jo på en husmannsplass under Ligarn, mens hun kommer da til selve hovedgarn. Og så får vi vite hvilke kår hun lever under der. Og Gunnhild er
vettskremt når hun kommer inn blant alle disse utrygge menneskene som ikke forstår henne, og hun forstår knapt nok dem. Så det blir en kommunikasjonssvikt temmelig fort, og Gunhild med sin rike og indre fantasi tolker verden rundt seg i eventyrbilder. Da blir hun jo også litt kjent med gardejenta, men det blir ikke akkurat noe nært vennskapsforhold mellom legdejenta og gardejenta her. Særlig når det da kommer en annen gardejente som bare vil leke med sine likemenn, hadde jeg nær sagt, og jager Gunhild bort, selv om det egentlig er henne som har vært med å bygge opp liksom lekestua, skapt den verden de leker i da, med sin fantasi, så blir hun da jaget bort fra denne leken. Og Gunhild, hun trøster seg i eventyret med å plassere seg selv i rollen som manndattera, mens Oliv er kjæringdattera, rimeligvis. Ja. Og Askepott-motivet kommer jo inn her, og det er jo det å si om den saken at Gunhild har hatt en opplevelse som liten, da presten i bygda, som er en statlig eldre kar med stort skjegg, reddet henne unna sin egen hest, og etter det så har Gunhild fått det for seg at denne presten er kongen i eventyret. Og gjennom historien ser vi at Gunhild lengter og lengter og lengter intenst etter å bli hentet av kongen, eller av prinsen etter hvert, som faller inn i rollen som den unge presten. Her må jeg nok føye til at det ser ut til at Ingeborg er svært psykologisk forut for sin tid. Dette er en psykologisk barneskildring av et veldig følsomt barnesinn, men samtidig så har senere psykologer påpekt at det er noe som heter Askepott-syndromet, og det handler kort og godt om at kvinner som kanskje har hatt en traumatisk barndomsopplevelse sitter og lengter fåfengt etter at en eller annen prins skal komme og hente dem ut av trivialiteten og ri av gårde med dem. Og det er det Gunhild da trøster seg med, at en eller annen skal komme og gjøre, men det kommer jo ingen. Så Gunhild blir jo skuffet gang på gang. Ja, så er det et vendepunkt når vi da har kommet et godt stykke ut i novella, der Gunhild blir mistenkt for å ha stjålt en kniv som kapellanen som er på besøk på gården har mistet. Og gardkona ber da rett og slett kapellanen om å gi henne ris for det hun skal ha tatt denne kniven. Det er en ganske vond skildring, fordi Gunhild har festet lit til at kapellanen er et godt menneske, og hun har sett prinsen i ham. Og når gardkona tvinger ham til å gjøre dette, noe han absolutt ikke vil, så blir Gunhild dobbelt traumatisert, fordi hele hennes illusjon brister, og hun knekker på det. Og den stakkars kapellanen, som for så vidt er en velmenende ung mann, han skjønner plutselig at han er satt i en vrien situasjon nettopp fordi han som ung prest må holde seg inne med de mektige bøndene i bygda for å kunne beholde jobben. Han er like hjelpeløs. Men faktum er at den kniven er det Olive som har tatt for å... Olive er da gardjenta. Nemlig for å på en måte stemple Gunhild for å hevne seg på henne. Men da kommer altså Britte stuejente inn, og hun er Gunhilds eneste egentlig venn i dette her, for hun har bakgrunn av samme slaget med mye folkeviser og eventyr, og de har sittet mye sammen og pratet om det her. Og Gunhild blir støttet av Britte, som avslører sammenhengen, leverer tilbake kniven, og går på flekken, fordi hun skjønner at når hun har satt gardkjerringa i et pinlig lys, da må hun gå fra gården. Og det gjør Britte. Så Britte greier seg, men Gunhild blir da helt alene etter det der. Men da går etter hvert Gunhild også, rett og slett, fra gården. Ja, og det henger sammen med at denne gamle presten endelig kommer. Og når Gunhild skjønner at han ikke kjenner henne igjen, for det har gått flere år, og Gunhild er blitt 14 år gammel, og hun er ikke den lille jenta lenger, så besvimer hun, kort og godt. Og det eneste som står igjen da, den eneste trøsten hun har, det er barndomshjemmet. Og når hun da endelig pakker sammen og går, så lar de henne gå, og hun slipper hjem. Og mannen fra fattigvesene, som finner henne der, han behandler henne ganske pent, og finner ut at det beste de kan gjøre er å la Gunhild få være i fred med visjonene sine. Når vi kommer så langt, så kan jeg si at det er to måter å tolke denne teksten på. Det er en psykologisk og en fantastisk tolkningsmodell, etter min mening. For det første så er Gunhild et psykologisk interessant kasus,
Og tolker du den psykologisk, så blir det en tragedie, fordi traumatiseringen hennes leder henne inn i en vrangforestilling, og hun blir ubrukelig for verden, og ender opp med å, etter Ingeborgs egne ord, være spennende og gæren. Hun kort og godt bare kryper så langt inn i sin egen visjon og sin egen tilflukt, at hun ikke lenger er i stand til å kommunisere med menneskene rundt seg. Hun bygger en mur mellom seg og verden, for verden er for vond og vanskelig. Et motiv vi finner igjen mange steder. Men så har det også en fantastisk måte å tenke på, og det handler om at Gunnhilds reiser ut fører henne til et eget eventyrland, som hun kaller for Regnbueland. Og der er det at jeg mener vi kan trekke impulser til andre bøker som handler om nettopp den typen reiser. En ting er selvfølgelig Harry Potter under trappa. Det er jo en moderne variant. Men Gunnhild selv er jo opptatt av dette, at hun ønsker å komme til et land hvor hun er viktig, hvor hun er prinsesse, hvor hun er vakker, hvor hun har folk som er glad i henne, hvor hun har en far som er kongen. Du ser faktisk at hun reiser ut. Ingeborg skildrer realistisk dette som en mental reise. I vår verden så besvimer Gunnhild, eller hun går helt katatonisk, eller hun går i transe. Noen ganger, den første gangen den skildres, så får jeg en følelse av at du kan tenke på den flukten gjennom lufta som Peter Pan tar Wendy og brødrene hennes med på i 1911, Peter Pan og Wendy-boka. Eventyrlandet blir ikke veldig utbrodert hos Ingeborg, for det er ikke så viktig kanskje for henne. Men det er ikke det slik at hun har en oppgave å løse der, at hun skal redde den verdenen, eller at hun skal drepe noen drager, eller finne en skatt, eller slikt. Hun søker til disse tingene fordi det er en tilflukt, det er en trøst. Det er kort og godt et spørsmål om å komme seg vekk fra en verden som er for vanskelig. På en måte så har jo eventyret og fantasien hennes hjulpet henne gjennom og ført henne hjem igjen. For hun kommer jo faktisk hjem igjen til Gunnhildstua på slutten. Og så på sett og vis så tenker jeg at denne novella ender positivt. Hvis du tenker sånn, så er det en slags bittersøt slutt, at hun på en måte får lov til å leve i den verdenen, samtidig som hun også er fryktelig skadet. Senere, i essaysamlinga Trær og blader, skriver forfatteren Tolkien om dette med barn og eventyr, om hvordan eventyr fungerer nettopp som gjenvinning, flukt og trøst. Han skriver, hvorfor skulle man forakte en mann som, om han har havnet i fengsel, prøver å komme seg ut og dra hjem? Eller som, om han ikke kan greie det, tenker og snakker om andre emner enn fangevoktere og fengselsmurer? Verden utenfor er ikke blitt mindre virkelig, bare fordi fangen ikke kan se den. Tolkiens samtidige forfatterkollega C.S. Lewis har tatt opp det samme problemet i sin bokserie om Narnia. I bind 5, Sølvstolen fra 1952, stiller han det samme spørsmålet. Mot slutten av boka er hovedpersonene stengt inne i en mørk hule, og en ond trollkvinne forsøker å fortrylle dem til å tro at denne hulen er den eneste virkelige verden. Det kan minne litt om Platons hulelignelse, dette. En av hovedpersonene, som er fra Narnia, sier da følgende. Sett at vi har drømt, eller funnet på alle de tingene. Trær og gress, og sol og måne og stjerner, og Aslan selv, sett at vi har det. I det tilfellet kan jeg bare si at de drømte tingene virker adskillig viktigere enn de virkelige. Sett at denne svarte brønnen av et kongerike som du hersker over er den eneste verden. Da har jeg inntrykk av at den er ganske fattig. Og det er jo litt merkelig når du begynner å tenke på det. Hvis du har rett, så er vi bare småbarn som finner på leker. Men fire barn som leker kan lage en lekeverden som stiller din verden fullstendig i skyggen. Det er derfor jeg fortsatt vil støtte lekeverdenen. Derfor må jeg få takke dem hjertelig for maten de har spist. Og hvis de to herrene og den unge damen er rede, forlater vi straks hoffet deres og drar ut i mørket for å bruke resten av våre liv på å lete etter overland. Ikke fordi at vi kommer til å leve særlig lenge, vil jeg tro, men det er et lite tap. Hvis verden er et så kjedelig sted som du sier. Gunnhilds flukt er psykologisk nødvendig for henne, og vi føler på en måte at hun har vunnet i det øyeblikket hun tar det første selvstendige valget sitt, nemlig å komme seg ut og gå. Tolkien understreker jo at eventyrland ikke er et trygt sted en skal søke tilflukt i, men for Gunnhild er det bedre enn ingenting. Ja, og samtidig så drepes det småfugl både
først og sist i den novella, så den Ingeborg lar oss ikke helt slippe unna at verden er et dramatisk og voldelig sted. Nei. Jeg har notert meg dette at Gunnhild sitter og stirrer mot vest mot slutten av novella, og det gir meg jo tanker om den gamle mytiske forestillingen om Tirnanog, eller Avalon, som kelterne forestilte seg lå vest for havet, der de døde dro, der gudene bor, og der etter hvert alvene bor. Og der har du Garborgs dikte Stig av havet et alveland, som jeg tenker på som en mulig referanse, men også for eksempel slutten av Lord of the Rings, hvor Frodo, som er hardt skadet etter alt han har opplevd, får lov til å reise dit for å bli helbredet. Ikke sant? Der er det mange tolkningsmuligheter. Senere så har Astrid Lindgren skrevet Sunnaneng, som handler om Mathias og Anna, som også er satt bort på legd etter at foreldrene deres er døde. Og de gjør, bortimot som Gunnhild, de finner et land som heter Sunnaneng, som heter det samme som den gården de kom fra. Der er det en morsfigur som tar seg av dem, og mange andre barn for øvrig som får lov til å leke fritt der. Og mens det er vinter ute, så er det sommer på Sunnaneng. Og novella slutter med at de to barna velger å lukke døra bak seg, slik at de aldri kan komme ut igjen. Realistisk sett kan du forestille deg at disse to har frøset ihjel en hard vinterdag i skogen på grunn av mangel på mat. Men de får en følelse av at de hadde et bedre valg. Astrid Lindgren har selvfølgelig skrevet dette i 1959. Og jeg har jo mine mistanker om at hun med sitt kjennskap til svensk arbeiderlitteratur kan ha latt seg inspirere av Ingeborg. Men vi vet ikke. Når jeg lærte om eventyr i grunnskolen, så var det jo blant annet en bok som påstod noe i retning av, altså en læreboka vår sa noe i retning av at det måtte jo antagelig være storbøndene som hadde hørt på eventyr, for de fattige hadde vel ikke hatt tid og krefter til sånt noe. Og det protesterte jeg jo litt mot allerede den gangen. Det rimer ikke helt med tanken på at det var husmannskjæringene som tok vare på alle folkevisene. Ja, for eksempel. Og altså i alle fall sånn, jeg tolker et av temaene i denne novella, som å være hvordan eventyr rett og slett har kunnet støtte de fattige og slitne, og holde motet opp hos dem. Da kan du jo se på det slik at disse eventyrene og fantasirikdommen hennes hjalp henne å finne veien hjem igjen, og fortsatt beskytter henne, selv om de som da treffer henne synes at hun har blitt gæren. Det er vel fortalt at Gunnhild Gunnerudstad har en levende modell som har bodd på Tangen, og som ble observert i moden alder gående rundt i bygda, veldig, veldig sky og veldig ensom, og alltid kikket vekk og mumlet for seg selv og snakket nesten aldri med noen. Ingeborg insinuerer at hun har møtt henne og prøver å skildre hva som gjorde henne slik. Men titlen da, den der malstrømmen, skal vi tolke den som at Ingeborg ser henne som dratt under, eller? At hun går under, altså understrømmen er jo også et psykologisk fenomen. Mm. Altså i drømmetolkning så er dette med understrømmer noe som på en måte handler om det underbevisste, og det trekkes ned i det, og så videre. Det interessante er selvfølgelig at Ingeborg setter fantasi og bevissthet på samme side etter hvert i sin filosofiske forfattergjerning, ikke sant? Ja. Og derfor så gir man får en følelse av at hun holder med Gunnhild, og at hun gir Gunnhild den sjansen det er å på en måte komme ut på riktig side. Apropos det du nå sa om fantasi, så er et av mine favorittsitater faktisk etter Oscar Wilde. Aha. Der han sier at fantasien er det du bruker til å se menneskene både i deres virkelige og deres imaginære situasjonen. Akkurat, fordi, også da går vi tilbake på det gamle greske ordet phanein, som faktisk betyr å se. Så ja. Det var Ingeborg veldig klar over, og senere. Det skal vi komme tilbake til. Ja. Sånn sett skal man tro at selve dette dragsuget som drar folk under passer bedre på neste novelle, Røde Orhanens spelle. Mens Gunnhildstua opererer innenfor rammen av eventyr, så er Røde Orhanens spelle veldig knyttet opp mot sagn. Forskjellen på eventyr og sagn, det kan du fortelle litt om. Ja, det er ikke så vanskelig å fortelle om. Så eventyr, de slutter jo alltid lykkelig. Og eventyr er ofte reiser, ikke sant? Nesten alltid. Nesten alltid. Den grønne ridderen blir ikke så lykkelig. Ja, da, men vanligvis er det spørsmål om reiser. Det er under eventyrene da, det som Tolkien kalte fairy stories spesielt. Du reiser til et annet land, du kommer tilbake med skatten, prinsessa, en visdom,
Du henter vel maten til de sju folene, du reiser til landet østen for sol og vesten på måne, Soria Moria slott, alt som andre ord, ut og tilbake. Og du har fått en innsikt, du har funnet noe som hjelper deg, og så lever du lykkelig alle dine dager. Det slutter godt. Sagnene derimot er motsatt. Sagnsfigurene, de lever rundt deg på alle kanter. Der har du nissen under tunet, du har huldra rett bort i skogen, du har heksa som bor rett rundt hjørnet, og så dette en type fortelling hvor denne overnaturlige verdenen stadig griper inn i vår tilværelse, og vi må beskytte oss mot den. Ja. Så maktene kommer til deg og skremmer deg, ja, i stedet for at du drar ut og oppsøker utfordringene når du klar for dem. Mm-hmm. Altså i et sang så vil den stakkars helten, i den grad han en helt i det hele tatt, som utsatt for Huldra for eksempel, han risikerer å bli straffet av henne, og når han da kommer tilbake han blitt alldeles tomsette, ikke sant? Mm-hmm. Eller han har fått deng av nissen, eller hva som helst. Ja. Og de sagnene vi møter her helt i begynnelsen av denne novella, de skildres ikke som særlig hyggelige og byggelige fortellinger akkurat. Veldig mørke fortellinger. Men susingssærlig kunne fortelle. Og alle historiene hennes var svarte av gru, grå av angst. Det oste varmt blod, det dirret av redsel og en været likstank av hvert ord. Rundt henne mest som gløttet ifram av klam, skodde, gled, ansikt etter ansikt, skikkelse etter skikkelse, bleke jenter, med hender krøkt kvelende om et lite spebarns hals. Eller et søkk, et sug i svart kjern, ei høstnatt. Eller en gammel kall som hadde hengt seg ut i lovdørsbjelken. Noen som hadde gått gjennom isen en sen vinterkveld. Og Susan særlig, hun fanger oppmerksomheten til to unge jenter, Ymjær, som gardjenta, og Åsil, som legdsjenta på Bø. Og Åsil og Gunnhild faktisk motsetninger, mener jeg. Men det en ting som de har til felles, og det skildringen av arbeidsnever på tynne barnearmer, som kommer igjen i begge disse novellene. Så Åsils situasjon og Gunnhilds situasjon veldig parallelle. Men Susing særlig, som gammel forteller, forteller da sagn. Ingeborg stiller jo et kritisk spørsmål til hva Susing særlig forteller her. Men med all respekt å melde, så vil jeg bare minne om at en del av de motivene der kommer tilbake igjen i romanen og frem året etter, nemlig Lokis og Havre. Ja. Så følg med. De sentrale personene i denne novella, altså fienden, for å kalle dem det, noe i retning av sagnefigurer, nemlig haukafolket, som det blir kalt. Og jeg har prøvd å finne ut hva i all verden haukafolket betyr, og hva de fordi de skildres som om de ikke helt menneskelige. Så de står der, grovbygde og større og grovere enn noen bygdekar, står det. Og Susingsherde forteller at de kommer nord fra Frankant. Så i folkemytologien kommer alltid ondskapen fra nord, der ligger Jotunheimen. Og de har preg av å være hamskiftere på en eller annen måte. De vet ikke sikkert når de mennesker og når de hunder. Og den der bikkjegliset som de demonstrerer, det et gjenkjennende trekk hos dem. Og dette faktum at de nesten loddende overalt, som Åsil påpeker. Men samtidig ser du at Åsil gjennom hennes skildring viser at de har sterk erotisk dragning på jentene. Mm-hmm. Og en enorm makt i dette samfunnet som jeg skildrer her. Skildres som veldig kraftige, og det skildres jo også at de temmelig brutale av seg. Både mot de kvinnene som kommer inn i livet deres, og mot dyr. Åsil observerer jo en av dem på jakt. Og så de spellemenn da. Hauka og et alminnelig folk. Ingen visste noe heller hva de var kommende fra. Skoglengs hadde de kommet og nordandel fra en kant. Haukastuga hadde de selv bygd og bodd der, hauk etter hauk i manns minne. Gifte sitt tok de fra bygden, og sjelden hadde han spurt at det hadde bottnet en kjæring til manns. Men ellers hadde de nok ikke vondt for jinter, skulle han tro de var glupe for hele spillere. Særlig tillit og lute seg dypt over rocken. De spilte jinter åt seg, turskogom. Smurte strenga med ormeiter, sa de. Her kommer vi jo inn på et bergtakingsmotiv, som Ingeborg bruker i full bredde. Nemlig dette med at du blir lokket ut i det ukjente av, la oss si, ja, Huldreslotten, eller hva det måtte være, Marit Jokse, som tok veggen til Berget i Blå, rett og slett. Mm-hmm. Og disse her hauka skildres som voldsom naturkraft nærmest. Og voldsom brutalitet også, men de har altså den her musikken og dansen som lokker folk til haukastua deres.
Det her er sånn heksesabbat-aktig fandenmusikk, liksom du forestiller deg liksom djevelen på Bloksberg med fela si. Og alle jentene trekkes mot dem, først Ymjær og så Åsil. Og gutta vil åpenbart være som dem, og her tenker jeg at vi har et perspektiv som har vært diskutert mye i nyere populærkultur, nemlig dette med at skurken tross alt er kjekk. Det er en ganske dramatisk skogbrandsskildring. Haukene viser seg første gang nettopp på skogbrandtomta etter at den branden er ferdig. Folk trekkes mot skogbranden, det er jo nesten det er jo spennende krafter som i sving der også. Ja, visst, altså en ting at det dramatisk og det farlig nå for slukt branden, men når branden slutt, da står de der og liksom, åh, det var morskenes fin jøske du, og du store mitt i. Den ene spøker med at hvis han bare hadde kommet litt tidligere, så skulle han fått gratis kirkeklokker til begravelsen til denne døde kjæringen hans. Ja, gamle Hauken, ja. Kynisk kaller vi det. Og det er nok noe med dette med det kynismen i det, som også parres med dette bikkeglise som Ingeborg skildrer hos dem. Etter hvert i novella så aner vi jo at de trekkes mot disse her karra. Først så forsvinner jo Ymjær. De på setra og passer dyra på setra. Og så blir det tolavær, rett og slett. Skrekkelig uvær, og Ymjær bare forsvinner inn i skogen. Ja, der har du forresten en skildring av hvordan hun kort og godt slipper vettet i det øyeblikket lynet slår ned i det epletreet som står rett ved, og hun kort og godt bare klikker og begynner å le på en hysterisk måte, som kort og godt bare lar seg ta. Og vi følger jo Åsil egentlig nærmere, så vi vet jo heller ikke hvor det blir av Ymjær. Det blir gått manngar etter henne, det ringes i kirkeklokker. Ja, skal jeg kanskje legge til at det Haukakarene som leder manngaren? Og da kan du jo regne med at de ikke akkurat leder henne dit. De kanskje vet hvor Ymjær er. Ja, vi får jo en anelse av at det kan være Hauka som har lokket henne til seg. Det hjelper jo ikke det heller, hadde han sagt, når også Ymjær føler en sånn dragning mot denne dansen og felespill og disse her brutale, men spennende karfolka. Ja, men da ser du faktisk at hele bygda, alle ungdommene i bygda, er på Haukavangflata og danser. Åsil bare kaster seg inn i det og gir seg helt over. Det finnes ikke fnugg av refleksjon hos henne lenger. Hvis det har vært noen refleksjoner i det hele tatt, det er jo det. Ingeborg liker å skildre refleksjoner hos sine personer, men Åsil gjør dette veldig ubevisst, nesten rett uten å tenke. Her er det jeg vil trekke inn Dracula, faktisk av Bram Stoker, fordi Bram Stoker skildrer Dracula som en erotisk dragende person, som også viser seg som en svart hund forresten, som rett og slett trekker disse unge jentene til seg. Og akkurat som Ymjær, og Ymjær plutselig begynner å glippe med leppa akkurat som Hauka gjør med dette bikkjeglyset, så har Lucy i Dracula-fortellingen begynt å utvikle hans trekk før hun da glir helt over etter å ha vært i transe en stund og forsvinner ut og blir vampyr. Men Bram Stoker ønsket å skildre på senvektoriansk vis mørk, farlig erotikk hvor vampyrens bitt og en voldtekt var to sider av samme sak. Så det ligger i sakens natur at disse her er farlige på mange måter, disse haukene. Det ligger jo i navnet deres også. Ja, rådfugler. Og så geografien her er interessant, for Haukaberget ligger i midten. Alle setrene ligger rundt, og alle sammen trekkes inn mot Haukavangberget, for der er det dans. I dette tilfellet her så representerer jo denne felespellinga til Hauka en mørk, dragende kraft. Og du ser jo faktisk at slutten av novella viser jo at det her går i fullstendig oppløsning. Altså, de bare forsvinner i skogen. Og her er den ting jeg noterer meg om Åsil, og det er at Åsil faktisk viser seg å ikke ha veldig mye egen vilje i det hele tatt. Hun drives med ungeflokken som et lau i vinden, står det. Og liksom på slutten så er hun helt overgitt. Blir nesten litt irritert over denne forfatteren og sier, hør nå her Ingeborg, disse jentene her er jo fullstendig følelsesstyrte. Kunne ikke tenkt seg litt grann om og skjønt at disse mannfolka her er ikke noe å trekkes mot. Ja, men lurer på om vi skal ta en liten sånn sammenligning for å si at de to novellesamlingene vi nå har vært gjennom, som også går novelleskiftet leie med sine 8 noveller og Svartsnær med sine 4, så ser du at i den andre enden står jo Marit. Ja. Marit Nordgarn med sin høgianer bakgrunn, og den novella åpner jo også med en dansefest. Så den slutter med en dansefest, denne novella her, og da får du på en måte en slags balanse mellom det, men den dansefesten er jo nesten en heksesabbat.
Det morsomme er at kirkeklokkene er jo med i novella. Ymjær forsvinner først, og da griper bergtakingsmotivet inn for fullt. Men vi får en følelse av at Ingeborg skriver en dystopisk virkelighet hvor ikke engang kirkeklokkene virker. Altså vanligvis, man ringer jo etter bergtagende jenter i folketradisjonen. Men her fungerer ikke de heller. Hauka har total kontroll. Når det kommer til det, så får man jo en viss følelse av at de var med på å sette i gang skogbranden i første del av boka. Den avgjørende skogbranden, der Hauka viser seg første gang. Og de dukker opp på branntomta etter skogbranden. Og det er her jeg mener vi kan lese inn et samtidspolitisk perspektiv i dem. Fordi på den ene siden har du det folkloristiske med det, bergtaking og både vampyrer og varulver og hva du måtte ønske av skummelt. Her er nemlig Ingeborg, faktisk eksperimenterer hun med noe så enkelt som gammeldags skrekkromantikk, det vil jeg bare si her. Derfor altså Bram Stoker og til og med Edgar Allan Poe, hvis du tenker innom ham. Mm. Men i hennes samtid så hadde jo vi hatt Første verdenskrig rett bak. Og når jeg ser på bilder fra slaget ved Somme eller Verdun, og så ser vi faktisk at det var kommet inn fotomateriale fra disse slagstedene med utbrente skoger, opprot av jord, alt var ødelagt. Da kan man tenke at på ett nivå så kan du lese at denne branntomta, denne forkullede skogen som står igjen etter når man endelig har fått slakt varmen i skogen, man kan assosiere det til dette europeiske utbrente slagfeltet, altså alt var kaos etter Første verdenskrig, og fram på denne utbrente volden så stiger det fram en mørk skygge som trekker ungdommene til seg. Ingeborg er da veldig tidlig ute, hvis vi skal tolke det slik, med å advare mot hvilken mørk skygge som plutselig får denne fatale effekten på ungdommene. Mm. Og i Ingeborgs samtid var det allerede nå fascismen, vil jeg tro. Kink hadde snakket om den, og hun var antagelig oppmerksom på det. Det er en mulig tolkning av, hvis vi skal lese samtid innen dette her. Mm. Igjen så har jeg forstått rauføringen fra Angerseth med en liten rolle. Hun hopper rundt i skogen nok en gang. I en senere bok, nemlig i Møllekammerset, så fortelles en annen variant av fortellingen om Haukene. Og da er den mer folkloristisk og mindre skrekkromantisk, for å bruke det uttrykket. Mm. Ja. Nei, men på et sånn psykologisk nært plan da, så kan man jo si at Ingeborg jobber med dette problemet om hvorfor kvinner kan trekkes mot voldelige menn, og hva som kan være charmerende og tiltrekkende med en skurk, på en måte. Og det er nok ting som Ingeborg har observert, liksom, eller som det har blitt fortalt om i bygda, ikke sant? At disse her mannfolka som er veldig problematiske, men likevel har draget på damene. Men samtidig så tenker jeg jo at et veldig viktig motiv her er disse her sangene, disse her fortellingene, og hvordan det å ha vokst opp med dem, har på en måte kanskje skremt disse to jentene tilstrekkelig til at det bidrar til at de trekkes mot det som oppfattes som noe sterkt. Ja, da vil jeg jo fortsatt minne om at dette her er faktisk et veldig vanlig skrekkfilmplott i nyere tid. Det begynner gjerne med et sagn, en fortelling, en forestilling som en flokk med ungdommer da tenker de er nysgjerrige på og vil utforske. Og det beste eksempelet jeg kommer fra nyere tid er The Blair Witch Project, hvor kort og godt disse tre ungdommene bestemmer seg for å lage en dokumentar om et sagn om en heks som bor ute i skogen i en liten by et eller annet sted. Og så blir de etter hvert trukket mer og mer inn i sagnet, og heksa manifesterer seg for dem. Det ender med at den siste av dem, Heather, bare sitter igjen og helt vettskremt med håndholdt kamera, og liksom vet at nå kommer hun og tar meg, ikke sant? Og så slutter det bare der. Psykologisk horror. Så Ingeborg har på en eller annen måte klart å skrive seg inn i en sånn skrekkromantisk tradisjon, hvor hun bruker disse fortellergrepene helt åpenbart. Mm. Men det synes jeg også er veldig samtidsrelevant på en måte, for hvor mye autoritet kan du få folk til å trekkes mot hvis du bare skremmer dem nok? Og så har du dette å gjøre med hvilke fortellinger som blir fortalt. Og så der kommer Ingeborgs barnepedagogiske perspektiv inn for første gang i begge disse to novellene, både i Svartsnær og i Rau og Rammens Belle. Ingeborg var senere veldig opptatt av eventyrskatten og hvor mye den hadde å bety som folkelig visdom og livsvisdom, og hvilket grunnlag den hadde for selvberging. Det er det Gunnhild gjør. Hun berger seg selv gjennom eventyrene. Men fortellingene som gis gjennom Susingsæli fører ikke til annet enn oppløsning, og jentene blir fritt vilt.
De har ingenting, ingenting å stå imot med når Haukvald kommer og tar dem. Og så blir, eller når de blir dratt mot dem som både sugd ned. Ja, rett og slett. Og jeg tenker jo kanskje at disse her skrekkelige fortellingene bidrar til at de blir sugd mot Hauka. Mm. At det er en slags psykologisk mekanisme der som Ingeborg prøver å utforske i denne novella. Og særlig når den da leser den sammen med den forrige novella om Gunhild Gunhildstua, at du ser hvor forskjellige disse her skjebnene blir, og hvor forskjellige fortellinger de da har vokst opp med. I denne sammenhengen her så ser det ut til at Imjærs ville latter i det øyeblikket hun gir seg helt over, og glir ut i det, bare kaster seg ut i det, så ser det ut som hun blir spennende og gæren og bare løper. Så minner det meg også om en veldig ny film som heter The Witch, hvor også den stakkars Thomasine på slutten av fortellingen står igjen alene og kaster seg inn i en heksesabbat, og når hun da på en måte blir tatt og drevet opp av djevelen, så bryter hun ut i en vanvittig latter, og så stopper filmen. Alt bare kollapser på slutten. Dette her er Edgar Allan Poe veldig god på, og du har Lovecraft fra Ingeborgs samtid som skriver fortellinger på samme tid, hvor folk enten blir gale eller fortært, eller på en eller annen måte bare bryter sammen. Hvor det kort og godt nesten ikke finnes håp i noen ende. Den typen fortellinger er det som på en måte ble skrevet veldig mye av nettopp i 1920-årene. Og da tenker jeg at også felespillet på en måte kan ses i samme lyse, at, det, at Ingeborg utforsker hvordan musikken enten kan liksom bygge opp og trøste eller, eller forføre. Ja. Og midt på volden gjemte en diger nying satt haukagedron og spilte. Huket seg framlengs over fela med knærne spent og ryggen bøyd, satt mest som på sprang og spelte så det som ringer av gjøske om han, mest som svinget en brand i fykende fart. Det lyste, knittret og knaste som av varme i bunnen, innestengt av rått granbar, luktet kvaa, luktet brent skog. Åsil været mot og smøg tettere inn i grattet. Da snudde han ørlite på hodet så vidt hun fikk glitt av ansiktet, hun grøsset og kjente smilet. Bikkesmilet med leppa løftet over de to framtenner, rykket smått og sto stille, bare små varerykk. Jeg har sett på den første setningen, faktisk, det aller første avsnittet i denne novellaen, så noterer jeg meg at Ingeborg nå begynner å skandere tydeligere, hun begynner å tenke rytmisk, og hun jobber med bokstavrim, så første setningen går jo grålig grønn skomring gjennom gromset grønt vindusglas, gles som mørk skygge over blåmalt karm, og druknet i en kurv klare gråfiolette tuller nykaret ull. Altså, allerede her så begynner vi å merke at Ingeborg har tendensen til å tenke rytmisk, og at hun gradvis i løpet av de årene som kommer skriver seg over i ja, retning-lyrikk. Retning-lyrikk, ja. Prosa, poesi, prosa-lyrikk på en eller annen måte. Samtidig som hun også hun markerer at her lukter det mugg, her er det forrottnelse, her er det forfall overalt. Det er jo et moment i den novella at det er en, på en måte en situasjon hvor det ikke er veldig mye håp. Selvfølgelig, Ingeborg er mye mer kompleks enn bare det at hun bestemmer seg for å skrive skrekk for å skrive skrekk, fordi som en person påpekte, man går og ser en skrekkfilm omtrent som man tar en tur på berg- og dalbane, liksom, det er for å bli skremt. Altså, denne novella har flere lag enn det, men den er definitivt skummel, det er den. Og Ingeborg kom til å skrive flere skumle ting etter hvert. Hun hadde veldig mange sånne romaner på lager som hun kom til å jobbe med siden. Når det kommer til akkurat denne, så er anmelderne positive. De er rett og slett med på at hun holder mål, og hun bygger opp, og hun er i stand til å holde det hun lover. Men denne gangen så sier Bergens Tidende at ja, ble det kanskje litt mye kink nå? Er du ikke litt for nær kink i skildringene dine, liksom? Og det andre hun, denne anmelderen sier i Bergens Tidende, det er at det kunne kanskje moderere Hedmarks dialekta di. For ser, Ingeborg er blitt veldig dristig nå. Hun bruker hedmarksdialekt mye mer enn hun bruker i den første novellesamlingen. Men her slår hun jo an tonen veldig på hva hun kommer til å arbeide med senere. Oppdragelsesfilosofiske problemstillinger, blant annet. Egne barn og andres unger er et motiv som kommer inn i Svartsen her. Vi begynner å merke at Ingeborg blir mer gjenkjennelig. Men jeg har lyst til å henge meg enda litt mer opp i den irritasjonen over disse følelsesstyrte jentene her. Okay. For altså, det er jo ikke akkurat noe nytt at det blir påstått at kvinner er følelsesstyrte og menn er fornuftige. Det henger jo rundt siden Aristoteles og deromkring, og det er jo det mange... Det stemmer jo ikke alltid da, det finnes mange følelsesstyrte mannfolk også. Absolutt, og det er mange kvinner som har gjort opprør og kritisert dette her, altså også i internasjonalt. Vi hadde jo
suffragetter og feminister og Mary Wollstonecraft. Ingeborg selv, ikke minst. Ja, i Norge har vi hatt Camilla Collett, Ingeborg samtidige. Her har vi Sigrid Undset som skriver kvinneskjebner inn i litteraturen, og vi har Nier og Lanker, så det er... Og Ingeborg selv stilte seg selvfølgelig på den siden, så det ligger jo en kritikk av det ubevisste i kvinnen i den novella her, noe Ingeborg kommer tilbake til og bruker mange ganger senere. Mm, men det jeg synes er interessant her er at en del, hvis du hadde tenker deg en feministisk skolert forfatter da, hadde kanskje satt seg ned og liksom sagt den følelsesstyrte kvinnen er en klisjé, jeg skal ikke skrive karakterer som er følelsesstyrte kvinner. Mm. Ikke sant? Som en sånn prinsipiell holdning. Ja, ja. Men det ligger jo tydeligvis veldig, veldig langt unna Ingeborgs holdning til det å skrive. Jeg vil jo påstå at hun har et feministisk prosjekt på en måte, i og med at hun løfter frem kvinner og barn gjennomgående gjennom alle disse tekstene vi har vært gjennom nå. Men hun setter seg ikke ned med liksom en sånn ideologisk holdning til hva slags karakterer hun skal skrive. Hun har en helt annen metode, på en måte en helt annen holdning til det å skrive. Og hva er den holdningen? Det er vanskelig å si så tydelig som i 1921, tror jeg, fordi hun utvikler filosofien sin over tid. Ja, men du snakket om det greske ordet fantasi kommer av, å se. Og jeg tror at her er vi inne på noe som... For, hvis du tenker på Ingeborgs holdning til ordet se, syn, det er en bok som heter «Jeg så det». Hun har skrevet «Jeg foretrekker lyset». Nemlig, og syn er det som er sant, ikke sant? Syn er det som er sant, ja. Det er, så jeg ser for meg at Ingeborg har... helt fra starten en sånn mer slags visionær modus, da, liksom. For ja, hvis du sammenligner litt av Svartsen her og Rauvårdene Spelle, som setter dem mot hverandre, Gunnhild mot Åsil, så kan du si at Gunnhild, når hun flykter fra sin veldig triste virkelighet, så flykter hun inn i lys hver gang. Mm. Der står prinsen på verdens ytterste ende, og hun på en måte flagrer inn i lys. Der står moren, ikke sant? Motsatt så ser du at Åsil på en måte er skildret i noe dunkelt. Skogen er dunkel, susingsherda er dunkel. Alt går liksom den andre veien med henne. Det er mørkt der hun lander. Mm. Altså du går ned i mørket i stedet for opp i lyset. Ja. En veldig, kanskje sier platonsk måte å tenke på, men Ingeborg er nok inne på disse tankene veldig tidlig også. Ja, og jeg tror jo at vi er inne på noe om Ingeborgs holdning til det å skrive, rett og slett. At hun liksom tygger seg inn i et eller annet problem, et eller annet som hun har sett, erfart og tenkt veldig mye på, så at hun da ser for seg en karakter. Mm. Og da er det jo ikke sånn at hun setter seg ned og bestemmer at den karakteren skal være slik og slik, da bare ser hun for seg en karakter og så liksom bygger videre på den karakteren og hva som hadde skjedd rundt og med. Og så det er en slags sånn visionær skriveprosess, en visionær fantaserende skriveprosess som ligger veldig langt fra en mer sånn beregnende at karakterer bør være sånn og sånn. Da kan vi legge til det at når Ingeborg skriver disse romanene sine, og novellene da på 20-tallet, så er mange av disse tilsvarende mørke som det her. Vi bare utmaler forskjellige sider av menneskelige traumer og fornedrelse og vold og hva som helst, så vi kommer jo innom det etter hvert. Mm. Og senere i livet så ble hun jo spurt hvorfor i all verden hun skrev så svart i denne perioden. Og Ingeborg sa det at det var kort og godt selvterapi. Hvis ikke jeg hadde gjort det, så hadde jeg blitt sprø. Så hun hadde forferdelig mye traumer selv som hun møtte bearbeide, så alt dette her er terapeutisk skriving. Hun skriver ut av seg all den dritten da, som hun på en måte har hatt i seg fra hun selv var barnearbeider og mishandlet, og alt hun opplevde der og i England og alt dette, det kommer ut igjen forskjellige litterære måter gjennom alle disse fortellingene. Hvis du leser en fortelling sånn som Rauvar han spiller med feministiske briller på, sitter og irriterer deg og følelsesstyrte jenteportretter, da får du jo ikke noe særlig ut av den novella. Du må liksom bare akseptere Ingeborgs fiksjon, på en måte. Det er derfor jeg også på en måte skjønte at det var helt relevant å lese den i, lese disse fortellingene, spesielt kanskje det var om den spiller så langt som et eksempel på gotisk litteratur, med utgangspunkt nettopp i den mørke romantiske tradisjonen som hadde oppstått nettopp, blant annet i Storbritannia på 1800-tallet. Ingeborg er ikke en forfatter som liksom tar deg ved hånda og leier deg inn og prøver å overbevise deg om denne verden som hun ser for seg. Det er bare sånn take it or leave it. Dette er
sånn jeg har sett for meg denne karakteren og sånn dette problemet som jeg har basket med og strevd med, og hvis en som leser ikke liksom kjøper at ok, Ingeborg har kanskje sett at jenter trekkes mot menn som de ikke burde trekkes mot, og at det er et problem som hun føler for å bearbeide i litterær form, og da må du bare kjøpe at hun faktisk gjør det, og har en grunn til å gjøre det, og har noe å komme med. Ganske at både Reiva og Rønnen spiller, og Svartsnær kommer jo igjen i livsfrisen, Jeg vil redde å banke. Og der understreker hun jo at ja, kanskje det er en overdrevet skildring av det gamle Hedenorgs liv. Liksom, altså hun trekker liksom på det selv, at det kanskje noen vil synes dette var litt drøyt, men ok, liksom. Ja. Så det er jo drøyt da, det er jo det, på sitt vis. Det er det. Og som leser så må hun jo liksom akseptere at hun må kjøpe konseptet på en måte, at hun har sagt at det er drøyt på sitt vis å kalle noe av Ingeborg for et konsept. Da. Jeg står ikke innenfor min egen ordbruk. Nei, altså. Men altså, du må liksom akseptere at dette er den fortellingen som forfatteren vil formidle, og ikke sitte og kritisere den på forskjellige ideologiske grunnlag, for det er nettopp det man sa. Da får du ikke noe utbytte av den. Det er nettopp det som ble sagt i en veldig god Tolkien-analyse også, dette er det her at folk liksom stiller seg spørsmål ved hvorfor i all verden skal disse personene i disse bøkene hans plutselig vokse og vise liksom, at de på en måte er på en bestemt måte. Men det skyldes de litterære foreleggene han brukte, og som han sa, skylda er jo ikke hans, den er vår. Vi er ikke vant til å lese den typen litteratur lenger. Derfor så ser man det som en slags overdreven litterær effekt, selv om han da bruker liksom, middelalderlige fortellinger hvor dette var helt vanlig, liksom, for helten plutselig viser seg sin fulle bredde. Ikke sant? Og vi kan si at Ingeborg gjør noe av det samme her. Vi må tro at skylda ikke er hans, men vår, hvis vi på en måte ikke er vant til den typen tekst lenger. Ellers, apropos kvinnesak, så regner jeg med at 1921 var det første stortingsvalget Ingeborg stemte i. Det skal vi ikke se bort av, nei. For kvinner fikk jo stemmerett i 1913, da Ingeborg faktisk var 18 år. Så levde jo faktisk adskillige år uten at kvinner hadde stemmerett. Men på den tiden stemte man jo inn hvert tredje år, ikke hvert fjerde. Ja, og så var myndighetsalderen 25, så det første valget Ingeborg hadde faktisk kunne gå og stemme i, det var i 1921. For da var hun 26 år. Det var Otto Blesch Venstre som vant det valget, og Arbeiderpartiet var splittet. Og det er jo noe som vi kan snakke litt om. Arbeiderpartiet var ledet på den tiden blant annet av Kyrre Grepp og Martin Tranmæl. Og Martin Tranmæl var jo faktisk svært radikal i disse årene. Arbeiderpartiet sender nok en delegasjon til Moskva, til Komintern, 4. internasjonale, i 1921. Dette ble da en diskusjon i Arbeiderpartiet som førte til at en mer moderat gruppe av Arbeiderpartiet trakk seg ut og dannet Norges sosialdemokratiske parti. Og det førte jo selvfølgelig til at avisa Tranmæl var redaktør for, nemlig Sosialdemokraten, måtte skifte navn til Arbeiderbladet. Ingeborg var i kontakt med Tranmæl på denne tida, fordi hun kom til ham med eventuelle skrivestykker som hun lurte på om ikke den avisa kunne trykke, og Tranmæl tok imot dem og sa ikke mer. Vi vet ikke nøyaktig hvor mye som hun faktisk fikk trykt, men at hun var i kontakt med kreftene i Arbeiderpartiet på den tiden er helt åpenbart. Mm-hmm. Og ellers var 1921 et dramatisk år politisk. Ja, men for øvrig også, var det ikke det? Streiker? Det var mye streiker. Det var kort og godt en stor streik her i byen, i Kristiania, hvor sjømennene kort og godt hadde fått beskjed om nedslag i lønn, og det ville de ikke. Det var etter Første verdenskrig, så hadde rederne tjent stort på tonasje, og plutselig så tjente de ikke så mye lenger når det ikke var noen krig som kunne få lønningen opp. Og da krevde de at sjømennene skulle få nedslag i lønna. Det nekta sjømennene, og det ble streik. Og så ble det solidaritetsstreiker, og så oppstod det en enorm arbeidskonflikt med kamper mellom politiet og streikende arbeidere og solidariske arbeidere som da støtta dem på bryggene i byen. Og Ingeborg må jo ha registrert at det var noe på gang når hun skulle ned i byen og inn på forlaget, for eksempel, den sommeren, med de første utkastene til denne novellesamlingen. I tillegg så hadde hun selvfølgelig da registrert at det dukket opp en helt ny organisasjon nettopp da, og det var Mot Dag, som ble stiftet nettopp i 1921, og det var en gruppe intellektuelle marxister som ønsket å diskutere på et mer akademisk nivå hvordan man skulle
løse problemene i verden, og så videre. Og der var det Erling Folk og Åke Anker Ording som var de sentrale. Ingeborg kom til å ha en del kontakt med dem ja. I tidens hylle. Men trass i kontakt med både Tranmæl og Motdag, så er det jo ikke noen streikende bryggearbeidere i disse tekstene, enda i alle fall. Det. Nei, alt dette her foregår i så fall på det symboliske planet og langt inn på Hedmarkskogene. Mm. Og det er ikke noen grunn til å tro at Ingeborg helt våger å snakke helt åpent om det. Jeg lurer på om ikke Stenske forlag også la noen, skal vi si, føringer for hva man kunne gi ut. Nå kan jeg si at Stenske forlag var det forlaget hun var på da, og det forlaget var jo et forlag hvor man ga ut mye kristelig litteratur, og det var kort og godt oppbyggelige bøker og slike ting ble gitt ut der. Når Ingeborg da gradvis begynner å stille vage kritiske spørsmål til prestens rolle i samfunnet og så videre, så er hun trolig allerede på kant med det Stenske ønsker. Og som vi skal se, så skifter hun forlaget i 1922 og går over på Aschehoug, og da åpner hun plutselig den Pandoras eske noe veldig, og kritikken mot prester og hva det måtte være av samfunnsforhold ellers blir mye, mye skarpere. Så det blir neste episode. Neste episode. Siste poeng jeg har lyst til å nevne om Svartsen her er vær. Været? Været. Vær og klima. For jeg synes det er litt artig at det er så mye vær i disse novellene. Du har liksom solskinn, de to første novellene med solskinn, og så har du Svartsnær, der er det jo et værfenomen i titlen. Mm-hmm, det er kort og godt strømningsforhold på Mjøsa. Ja. Det er det jo. Og så har du dette tolaværet i Draugar Hans Belle. Ja, minst to av dem, ja. Ja. Det er noe med naturkreftene som virkelig også herger rundt med menneskeskjebnene her. Mm. Og så er det slik at tordenvær og naturkrefter og så videre ofte markerer indre sjelerige forhold i veldig mange av disse symbolistiske fortellingene fra den tida. Gjerne langt opp i nyere tid også for den del. Nei, da har vi begynt å snakke om været, så da skal vi kanskje... bortsett fra det at vi må altså lese Lokesår Havre, og den kommer i 1922, og da skjer det andre viktige ting i Ingeborgs liv. For det første skifter hun forlag, og for det andre får hun seg et sted å bo. Mm. Det tar vi neste gang. Ja. Så velkommen til neste episode.